Arida Vett 600, kraftig ultrasonisk luftfukter. Jeg står her med Arida Vett 600, som en kraftig ultrasonisk luftfukter. Ultrasonisk luftfukter, det vil si at denne luftfukteren blåser ut veldig mange bittesmå vanndropper. Det kan dere se kommer ut her som en tåke. Denne tåka er altså ikke varm damp, det er små vanndropper som blåses ut. Jeg kan styre her hvor dette skal blåses ut, og hvis jeg vil spre det høyere opp, så kan jeg sette på denne snorkelen og få fuktigheten ut her oppe. Det vil si at vanndroppene kommer ut høyere opp og sprer seg lettere i lufta. Noen som har små ultrasoniske luftfuktere kan oppdage at det kommer vanndropper på bordet her. Med en så høy luftfukter og enda høyere snorkel her, så får man spredt vanndroppene så det ikke blir noe problem. Jeg tar den ned sånn. Så har den et display her som viser temperatur og luftfuktighet. Det som er fint med denne luftfukteren er ikke bare at den har veldig høy kapasitet på 600 ml vann per time. 600 ml, det er dobbelt så mye som en vanlig luftfukter. En vanlig luftfukter har 300-400 ml i timen. Denne kan gi hele 600, så dette er en kraftig luftfukter. Den har også en veldig stor vanntank. Du ser her, dette er vanntanken. Den er på 16 liter. 16 liter er mye vann, og det betyr at denne kan stå og kjøre og kjøre og kjøre uten at du behøver å fylle den med vann hele tiden. Skal du først fylle den med vann, så er det veldig enkelt. Her har jeg en blåsekanne. Og så heller jeg bare vann oppi her. Så enkelt er det. Arida Vett 600. Kraftig luftfukter som gir mye fuktighet.